En riktig god onsdag og velkommen til Økonominyheten her hos oss I Finansavisen. Mitt navn Marius Lorentzen på plass da her I Sandefjord, mens snøen da laver ned over Østlandet, togene står, Oslo Lufthavn stengt og kaoset vel ganske komplett. Vi da på plass her på den siste og avsluttende dagen på olje- og energipolitisk seminar der konferansen nå avsluttes. Men før alle kaster seg ut I snøkaoset for å komme seg hjemover, så skal vi snakke med letedirektøren I Aker BP og sjefen I geologiselskapet Explocrowd for å diskutere både Aker BP's comeback da I Barents av å høre om energiministeren har rett når han sier at oljenæringen da responderer på hans ønske om mer leting. Vi skal også få en politikerdebatt når vi da får med oss lederen I energi- og miljøkomiteen på Stortinget, Arbeiderpartiets Marianne Sivertsen Næss og Venstres nestleder Sveinung Rotevatn, og vi må jo spørre dem hva de gjør da hvis ikke det kommer noen bud I den havvindauksjonen på Sørlig Nordsjø 2 som ventet senere I år. Men la oss titte litt på overskriftene for denne 17. januar. Det da ordentlig surt på børsene rundt oss, også, ikke bare hjemme, men også I Europa. Reitan-gruppen selger eiendom I Danmark for nesten 3 milliarder. Vi ser oljefondene bruke 3,5 milliarder på å komme seg inn I sol- og vindparker I Portugal og Spania I en deal med Iberdrola. Og BP annonserer da at det blir Murray Auchinleck, tidligere finansdirektør, som da kommer til å ta over som konsernsjef på fast basis etter at altså Bernard Looney måtte gå på dagen I en skandale I fjor. Og på FA.no så kan du lese om at meglerhuset Fearnley kom med et forslag om en løsning I Solstad Offshore-striden mellom da Kristin Sveaas I Kistefos og Kjell Inge Røkkes Aker. En løsning da som Kistefos I hvert fall mener ville gitt den likebehandlingen de har etterspurt. Detaljene får du også på våre nettsider. På makrofronten så kommer det både konjunkturrapport fra SSB I dag, vi har fått makrotall fra Kina, og så så vi også da den brittiske inflasjonen tikker uventet oppover fra 3,9 til 4 blank. Og så får vi også da kvartalsrapporten fra Alcoa etter hvert. Da skal jeg ta med Karl Johan for å runde litt av. Hovedindeksen ned 1,2% I dag, men oljepris ned drøye prosenten til 77. Rødt på futures til Wall Street ser vi på børsterminalen her og rundt oss I Europa. Så det ikke så lystig stemning der ute, holdt jeg på å si, snøføyka. Men hvordan synes du temperaturen på disse olje toppene var? Det virker som mange av leverandørene I hvert fall har mye å gjøre. Ja, oljetoppene og leverandørene jo veldig fornøyde. Jeg mer bekymret for de fornybarprosjektene som skal gjennomføres, fordi der sliter jo alle typene med å skalere og finne fornuft I det man skal gjøre. Og da det bare å begynne med havvind, og vi fikk jo et nytt tall da som ikke blir sirkulert alt for mye. Det liksom alternativ kost da, til å elektrifisere og til Nikolaj Astrup sa vel at det kostet vel $2 kilowatten. 2 kroner kilowatten, ja, for å bruke gassen som strøm gass. Der ute på sokkelen. Ja, ja og med det som utgangspunkt da, så kan man jo da ta et sånn pilotprosjekt da, og se om en turbin, altså en turbin fungerer ute I havet. Fordi Nextera som bygger ut, har bygget ut alt for Vestas på land, har ikke spesielt tro på at dette fungerer til havs, for de sier det vanskelig nok på land. De fleste som jobber på sjøen på Vestland, som man snakker med, har ingen tro på dette her. Og det jo helt vanlig at man gjør pilotprosjekter før man går I gang med store utbygginger. Man trenger jo liksom ikke bygge 100 turbiner. Ja, vi har jo Hywind Tampen som I drift med, det vel 11 turbiner nå, ja. Som en sånn, vi kan vel kalle det en pilot. Ja. Trollvind som Equinor lanserte, de har de lagt I skuffen. Ja, ikke sant? Men, som mye større, ja. Så hvor lenge skal man liksom la dette forstå, og hva liksom... Skal det stå I 20 år for at man ser at dette fungerer? Og hvordan, men det vel på grunnere vann, ikke det? Og, men det klart at det, hvis det man lykkes med dette her, og vi har jo også, hvorfor gjør man det? Jo, LOs økonom var jo på podcast hos oss, og hvis vi lykkes med å elektrifisere sokkel, så vil vi kunne produsere gass og levere til Europa I 200 år til. Og det klart, det jo en ærlig årsak til hvorfor vi gjør dette. Da må man fortelle folk I det. Og det ikke fordi at vi skal ha så mye elektrisitet I Norge, men det rett og slett fordi vi skal fortsette å levere gass til Europa. Ja. Ja. Og da må man si det til folk. License to operate, som en del av politikerne snakket om, ganske ja. Ærlig ja. Her oppe I sted. Ja. Men det for stort tema å ta det, men de fleste andre ting, også hydrogen, også sliter man skalere opp energi. Ja, vi hørte jo her, Amrita Sen I Energy Aspect, sa at det 15% av disse kontraktene snakkes opp på hydrogen, altså utslippsfritt hydrogen I blått eller grønt. Ja. Det faktiske forpliktelser, så det veldig mye intensjoner og... Ja. Og lite håndfast om dagen. Og nå begynner man også å rette de samme spørsmålene til Carbon Capture, hvor da den mest leste financial substacken I USA, Bloomberg, sier at også Carbon Capture kommer til å ha problemer med å skalere opp. Og
dette jo i Texas, det jo der de fleste prosjektene og så dette må vi se litt nærmere på da, og vi vet jo det at det mye snakk om ammoniak, og det ammoniak på skip, det jo fantastisk på regnark og på land, men når vi begynner å ta det ombord i båten, og ta tre ganger så stor plass, og du skal kjøre folk ombord, så risikerer livet sitt, så det veldig mye sånne Excel-øvelser som foregår, sånne tanker og drømmer, og hva skal jeg si det, selv om man idiot, så det jo lov å tenke. Ja, så var det Lars Haltbrekken SV som spøkte med det. Ja. Jeg vet ikke om han trengte, han fikk jo politiets kortet inn her, ja. For å komme inn på konferansen sammen med journalister og andre, men da, han trengte vel, når man ser ut på været her ute, litt sånn snøeskort ut. Men det som funker er olje og gass. Det funker tydeligvis som bare rakkeren. Hvis du hører på disse leverandørene, så har de masse å gjøre, men de begynner jo å bli litt nervøse, særlig for litt sånn, de som kommer inn litt sånn i tidlig fase, en del ingeniøringmiljøer og sånn, over at de kanskje ikke har så mye å gjøre om et år eller to, for da begynner disse oljeskattepakkeprosjektene å komme så langt at da trenger de litt påfyll, og det ikke en kø av grønne prosjekter, virker det samme. Nei, men de fikk jo veldig mange lisenser nå tildelt, da, og også så ble frigjort utrolig mye data fra energidepartementet, som geologen her sier at det liksom, det boom times for geologer, det utrolig mye å se på, og de regner med det at det vil kunne komme mye mer ut av det, da. Så nei, de kommer til å fortsette å bore etter olje lenge etter vi bort fra planeten her, Marius, på kontinentalsokkel. Det nok tilfelle. De holder seg busy. Vi så jo det, jeg tenkte bare å nevne Trond Bokken, prosjektdirektør i Equinor, som sitter jo på en global portefølje. Han hadde jo en slide med både prosjekter som godkjent, som under bygging eller utvikling, og de som fortsatt ligger sitter på benken og venter på å få slippe til. Det var nok å ta der også, ikke bare på norsk sokkel, men i Kanada og på olje og gass, fornybar. Så leverandørene sine har jo ting å glede seg til, bare de klarer å levere på kost. Ja, og da er jo klart alternativ kost som sentralt, og da er du ned til å se hva som skjer utenfor Guyana. Og hvis det riktig at Exxon produserer, eller liksom ruller ut en FPSO i året til priser som oljeprisen som bare Herbjørn Hansson tror på mellom 20 og 30 dollar fatet, så er det klart at da blir jo kost en utfordring. Men vi ikke der nå. Nei. Vi må holde oss konkurransedyktig mot amerikansk skifer, i hvert fall tror jeg lurt det. Der det jo tenkende fort $60, litt avhengig av hvem du spør selvfølgelig, for å gå i null. Vi får komme oss hjemover etter hvert, eller ja, vi får se hvordan det går. Vi må i hvert fall få inn litt gjester der også. Og så tenkte jeg bare å si da, Tovendeksen sett å ligge, eller ende ned i hvert fall over prosenten i dag, hvis ikke vi får et veldig løft utover dagen. Jeg nevnte jo at vi ikke alene, det rødt stort sett jevnt over rundbaut i dag. Futuresene på Wall Street peker også nedover en snau halv prosent nå litt før åpning. Nordsjøen ligger da ned under $77 omtrent nå. Verdt å merke seg to aksjer som svinger 12%, men motsatt vei. Vi har da Horisont Energi som ned rundt 12% etter nyheten da om at de gjør litt endringer i ledelsen og gjør en finansdirektør om til en konsernsjef sammen med Bjørguf Haugli Sæther, gründeren og sjefen der. Hunter Group stiger 12% da på nyheter om ny charterkontrakt for tankaksjen. Subsea 7 ned rundt 0,5% i dag. Bransjeavisen Upstream skriver jo da at angivelig så skal da Subsea 7 og Saipem være i en kamp om store milliardkontrakter med Petrobras i Brasil. Vi skal få inn politikerne her til debatt og er tilbake rett etter dette. Hvordan du tjener penger, det egentlig i mitt hode, å unngå de dårlige selskapene. Skadefri, det jo den eneste ekte glede, eller hva man sier. Og da må vi mene at den for høy til å være bærekraftig, og at arbeidstakerne får et lønnsvekst som blir for høy. Og det ser vi nå over hele fjøla. Men det er klart, det er tøft psykisk, altså. Ja. Du har bare lyst til å bli i senga og vente på neste gang det blir mørkt. At Finansavisen skal ha en finanspodd, det var det kanskje på tide. Det var jo litt sånn der, hva man sier, har du laget bok av Ringnes her også, da? Ikke sant? Nå på tampen av konferansen tenkte jeg å avrunde med politikerne, som også fikk gleden av å avrunde selve konferansen med paneldebatt, Sveinung Rotevatn, nestleder i Venstre, og medlem av Finanskomiteen, og Marianne Sivertsen, nestleder av Energi- og Miljøkomiteen, så her har vi jo hele bredden representert fra Arbeiderpartiet. Skal vi begynne litt med det grønne skiftet? Mange av leverandørene snakker jo om kanskje vi ikke får så mye å gjøre når vi begynner å nærme oss 2030, masse olje- og gassprosjekter nå, men disse grønne prosjektene som skulle komme etterpå blir kanskje skjøvet litt. Får vi se da, Marianne, med Sørlig Nordsjø 2, om det kommer noen bud, men hvis det ikke kommer så mye, hva gjør dere da?
Det jo så tilfelle noe man må ta stilling til dersom det skjer. Vi har jo trua på at det kommer bud, selv om vi også ser at i landene rundt oss i Europa, så det krevende tider. Det voldsom kostnadsøkning, elementene inn mot havvindmøll eksempelvis, har jo fått en økning på 40%, har jeg hørt de siste 2 årene. Så det ikke et enkelt landskap vi befinner oss i, men vi ønsker jo, håper og tror at vi skal ta steget videre når det gjelder havvindsatsingen. Så får vi som sagt ta stilling til hva vi gjør dersom det ikke skulle komme innbud. Men det sånn for å holde tempo opp at man bør gå inn med mer støtte, eller skal man lene seg tilbake og la EUs stigende kvotepriser og de stigende norske CO2-avgiftene bare gjøre jobben for etter hvert tvinge de som slipper ut til å investere i grønne ting? Nå har jo vi sagt for Sørlige Nordsjø i Stortinget da, at det satt en maksgrense på 23 milliarder på den tosidige differansekontrakten. Og det det vi forholder oss til. Så får vi som sagt vurdere en eventuell fremtid, men det klart det jo ikke et mål at vi skal bruke mest mulig statlig støtte. Det bør jo være en form for lønnsomhet, selv om vi vet at det krever ned, så at man trenger fødselshjelp, og man trenger å komme i gang i denne omstillingen. Men ja, vi får komme tilbake til eventuelt sånne spørsmål dersom det skulle bli aktuelt. Sveinung, NOR-sjefen var jo litt opptatt av at vi må ikke bare snakke om subsidier, men mange anklager jo næringslivet for å stadig be om ulike former for støtter, enten det differansekontrakter eller diverse. Men hvis det nå ting liksom stopper litt opp på mange av disse grønne prosjektene, hva synes dere vi skal gjøre? Altså, til det første med NOR, altså, det var vel Adam Smith som sa at en hver plass to kapitalister møtes, så vil jeg jobbe for å undergå av markedet. Og sånn det jo. Så, så det at liksom en næringsaktør vil et eller annet, ikke nødvendigvis et argument for at det lurt. Det kan være et argument for at det lurt for deg. Men vi som politikere, vi må jo prøve å være nøytrale i vår tilnærming til markedet. Det næringsaktører legger til rett for lønnsom næringsvirksomhet. Dessverre, på Sørlige Nordsjø 2, så gjør jo Arbeiderpartiet og regjeringen det motsatte. Dette her er jo et område som heter Sørlige Nordsjø 2 av en grunn. Dette er helt sør i Nordsjøen, det er så langt sør du kommer, det er så nærme kontinentet, Danmark, Benelux, som du kommer. Likevel så har regjeringen stilt et krav til det prosjektet, at alt dere produserer strøm der, må dere sende igjen dritlang kabel til Norge. Dere får ikke lov å selge en kilowatt til noen andre. Det er ikke rart, det blir dyrt. Og da må du inn og subsidiere med foreløpig, så er det 23 milliarder kroner, det kan kanskje bli mer hvis vi skal dømme fra det de nå sier. Og sånn kan vi ikke gjennomføre det grønne skiftet, altså bare fordi Arbeiderpartiet blir skuddredde på grunn av den strømprisdebatten og la Senterpartiet styre næringspolitikken. Dette funker ikke. Bør du be Senterpartiet rett til side og flippe den kabelen fra Rogaland hvor den kommer inn og ned til kontinentet heller? Nei, det er gode grunner fordi at man har valgt en radial i første fase. Og det handler blant annet om å ivareta norsk industri, norske utholdninger. Vi er nødt til å sikre mer kraft. Vi har sett hvordan mangel på kraft har ført til vanvittig høye strømpriser. Og høye strømpriser over tid vil også kunne gi dramatiske konsekvenser for norsk industri. Så det er også å vareta våre norske industri. Da. Men i tillegg så er det jo også sånn at skulle man ha gått for hybridnett allerede nå, ja, da hadde vi sett det her prosjektene komme mye senere i tid, for da må du begynne å forhandle med landene rundt oss, hvordan regelverk skal ligge til grunn, hvordan skal utformingen av sånn type hybridnett være. Det vi har gjort, det at vi sier at vi skal se på muligheter for et eventuelt hybridnett i neste fase av Sørlige Nordsjø 2. Hvis du spør kraftselskapene, så er det jo mer vannkraft og vind på land som gir billig kraft inn og kan forsyne oss med kraften industrien trenger. Det er ikke havvind til over en krone i kilowatten. Nei, og det er jo helt sant at den mest kostnadseffektive måten å få på plass fornybar kraftproduksjon på er jo både vind på land, men også oppgradere og utvide eksisterende vannkraftverk. Og heldigvis så har vi jo sett blant annet Statnett. Statkraft går ut med kraftige ambisjoner på akkurat de her områdene. Og så ser vi jo at stadig flere kommuner nå ønsker å få vindkraft på land i sine kommuner. Nettopp fordi at regjeringen har lagt til rette for at de kan tjene mer penger til å bruke velferd til skoler, til barnehager, etc. Men også at de kan bestemme selv, ha mer hånda på rattet. Hvor skal det være? Vil vi det? Vil vi ikke det? Det er ingen som kommer fra Oslo og sier at her skal dere ha vind på land. Tror du at dette blir mer spiselig nå med vind på land, Sveinung, eller blir det nye kamper i kommunestyrer, om ikke kanskje en ny Fosen-strid, men i hvert fall mye upopularitet? Da. Det var vel ikke sant at oppslutningen om vind på land for noen år siden var kjempehøy da den forrige regjeringen måtte trå i bremsen og ta alt tilbake på skrivebordet igjen? Nei, det er klart, på det tidspunktet så var det jo en voldsom motstand, både fra opposisjonen på Stortinget og fra folket, om at nå måtte en ta en time-out. Og det var liksom paradoksalt at det skjedde, for det vi egentlig gjorde var jo å sette i gang en stor utredning, der en skulle få kartlagt i Norge, hvor er den ikke bør bygge vind på land, hvor er det for alvorlige naturverdier på spill, urfolks interesse med mer, og hvor kan den bygge? Og det kartet kom jo da, den nasjonale rammen for vindkraft, så det heter.
Og så er problemet at folk las den jo stikk motsatt. De las det ikke som et kart over hvor det var uklokt å bygge ut. De las det som et kart over hvor du skal bygge ut. Så da fikk du et voldsomt opprør. Så tror jeg det var riktig, og det var egentlig alle partier enige om, at den tok en timeout fordi at det var et behov for å justere en del regelverk. For eksempel så var det et helt reelt problem at du fikk en konsesjon til å bygge en vindpark som gikk på hvor masse kraft du skulle produsere. Og så viste det seg, når en hentet den konsesjonen opp av skuffa 5 år senere, at plutselig så var vindmøllene dobbelt så høye som det kommunestyret trodde det skulle bli. Jeg skjønner at det betyr noe. Så det var en nødvendig opprydding vi gjorde. Det som unødvendig var det som deretter skjedde. For det som deretter skjedde, det var at de fikk et regjeringsskifte, og Arbeiderpartiet sendte på at de innførte et høyprisbidrag på strøm. Og det du må også glede deg til valget, skjønner jeg. Ja. Ja, men det gjorde jo at da stoppet en jo alle oppgraderinger av vannkraftverk, og en stoppet vindkraftprosjekter både på grunn av det, og fordi en varslet en grunnrenteskatt på vind, uten å si hvordan den skulle bli. Så gikk det et år, så kom regjeringen med hvordan skal denne skatten se ut. Men det positive er at nå har vi fått et bredt forlik mellom regjeringspartiet, Venstre, Høyre, KrF og MDG, om en grunnrenteskatt som kan stå seg over tid, som er nøytral på investeringstidspunktet, som nå gjør at mange aktører, Statkraft og andre, går videre med prosjekt, så det er positivt. Jeg vet det, Marianne. Jeg vet du skal rekke en buss til Oslo, så jeg må nesten la dere gå, men jeg vet i hvert fall at høyprisbidraget er borte, og Statkraft er i gangen. Tusen takk skal dere ha. God tur til Oslo i snøføkka, Marianne Siversnes og Sveinung Rotvatn. Du hører på Klokkelandslaget, en podcast fra Finansavisen i samarbeid med tidsson.no. Og ja, du gjettet riktig, dette er en podcast om klokker. Vi står her med en av de nyere nå. Hvis man har fulgt utviklingen fra de første Astron-klokkene. Og så har du en sånn liksom Starburst-aktig skive. Men ikke bare om klokkene, vi skal snakke liksom om tingene som skjer rundt, folkene. Men jeg ønsket meg klokke i konfirmasjonsgave. Mm. Alle kompisene fikk det, jeg fikk det ikke. Jeg fikk gullmansjettknapper. Jeg er dritsur på foreldrene mine. Nyhetene, historiene, merkene, hva som er interessant i klokkeverden, rett og slett. Vi har hørt fra en ganske entusiastisk nå energiminister Terje Aasland her på konferansen, som var ganske fornøyd med de lisensene han delte ut og interessen på norsk sokkel. Nå skal vi snakke med folk som virkelig kan leting og høre om det er så mye trøkk som det kanskje kan se ut som. Med meg nå har jeg Olav Antonio Blaik, letedirektør i Aker BP, og også Sissel Linsø, sjef og gründer i ExploCrowd. Velkommen. Takk skal du ha. Sissel, skal vi begynne med det? 62 lisenser versus 47 i fjor, før vi snakker om Aker BP's portefølje. Sånn samlet sett, hvordan ser det ut for en geolog som deg? Så vi skal inn på, og det er stor forskjell, som jeg ser det. Og en av grunnene er at mye av det som ble tildelt siste år, det var tilleggslisenser. Men mye av det som ble tildelt i år, det er mye areal. Og det er, som jeg ser det, så har oljeselskaberne svaret på det, som forskellige myndigheter har ønsket og givet et stærkt ønske om, at man søgte efter gas. Og vi har jo en krevende energisituation i Europa. Statsråden sa i hvert fall selv at han følte han hadde appellert til næringen i fjor og følte de har respondert. Så de har respondert da? Det er absolut min opfattelse, både i forbindelse med Vestlig Barentshav, hvor vi ser en strategisk alliance, som jeg mener var absolut nødvendig for at få det her til, men faktisk også i Norwegian Sea, hvor man ser, at enkelte selskaber har positioneret sig i licenser, som er kunne være åben lys gas. Og det er interessant at se. Olav, jeg må titte litt ned på jukselappen min her, da, for det er jo en del tall å styre på. Dere fikk altså 27 lisenser utdelt i går, operatør på 17. Dere har ikke fått like mange lisenser som Equinor på 39, men litt flere operatørskap, så du hadde jo litt gøy med letedirektøren for Norsk Sokkel i Equinor her i panelet i går. Er du fornøyd? Veldig fornøyd, og det viser liksom at Norge virkelig satser på og gir tilrettelegge for videre vekst i næringen vår. At vi skal ha kontinuitet, vi skal ha forutsigbarhet, og vi skal lete i Norge. Og det viser da tildelingen en klar signal at man ønsker vår næring i lang tid fremover. Men jeg snakket jo med Karl Hersvik, sjefen deres i går. Er det sånn, hvordan er livet som leter sjef om dagen? Får dere større budsjetter og lov til å holde på med mer enn dere gjorde for et par, tre, fire år siden? Altså, vi kommer til å ha, som dere ser den 8. februar med Capital Markets Review, så kommer vi til å se en veldig aggressiv leteprogram i 2024. Det kommer vi til å fortsette utover. Godeste Kalle, har begynt å kalle oss for finneavdeling, og ikke leteavdeling, for å sette enda mer trykk på oss. Du kan ikke bare borre, du må levere fat. Nettopp, ja. Må levere verdi, må levere fat.
Og det liksom bare det å kalle oss for finavdeling setter en del forventning, men det er også ekstremt motiverende da, at Kalle også på en måte har trua på det vi driver med i letingen. Jeg synes det var interessant, altså gjennom historien, så dere har jo kjøpt opp og forsynet med Lundin, men gamle Aker BP som var før, slet jo med å liksom få til Barentshavet, det trakk dere litt tilbake, og det var dere helt åpne på eksternt, men nå virker det som det et slags comeback på gang nesten. Er dere klare med nye ideer og nye områder dere vil utforske, eller hva det som har skjedd? Altså, vi får se hvordan det utvikler seg, ikke sant? Nå har vi respondert til myndighetene om å være mer aktive i New Ventures, ikke sant? I det utforskede området. Det norske Aker BP har letet ganske mye i Barentshavet siden 2015 faktisk, og vi har boret mange brønner. Så har vi ikke klart å knekke koden og klart å konkretisere noe verdiskaping i Barentshavet. Nå med Lundin så har vi fått da Wisting, som en viktig prosjekt for Aker BP. Vi skal faktisk i år tilbake til Wisting på leting, og da det Aker BP som opererer letebiten. Og vi skal bore tre brønner rundt Wisting. Og så har vi, som dere så på tildeling som vi fikk i går, så er vi med på det, hva skal man kalle det, en dugnad for å finne ut ressursgrunnlaget i Barentshavet på gass. Er det, kan vi få til en gassløsning i Barentshavet, og der er vi aktive med sammen med da Equinor og vår. Ja, for Cecilie går på letepanelet, så var det jo litt sånn, ja, vi vet ikke om vi har nok gass enda til å forsvare en rørledning opp. Forløpig går all gassen ut fra Melkøya som LNG. Hvordan ser du på det? Tror du de jobber nå genuint for å prøve å kunne forsvare en rørledning? Så først og fremst så leting, og når man skal ha den finansielle basis, så må du faktisk vite om du har noe før du investerer 20 milliarder kroner. Så det krever en borekampanje, som forhåpentlig falder positivt ut, sådan at vi kan levere den gas til Europa, som giver den forhåbentlige sikkerhed og stabilitet, som Europa trænger så sort nu. Min opfattelse er, med den her strategiske partnerskap, det er, at der er absolut seriøsitet bak det her. Og det giver mening, altså der er pres fra myndighederne, nu er der action, og så bliver det en okay, now we do it, once and for all, det er en dyrknadsproces. Vi må snakke litt om prospektene i bakhånd, at jeg må si, på hjemmebane. Equinor i hvert fall, vet jeg, de vel oppe i 600-700 millioner fat, de har funnet et trollframområde nå, som ligger jo midt mellom masse eksisterende felt, men de har jo truffet, i hvert fall på stort sett mange av brønnene. Dere har også funnet mye mer rundt Yggdrasil, som dere driver og bygger ut, som kom på toppen av den kalkylen som ligger der. Si litt om hvor er det dere tror at man i kjente områder kan komme til å finne mer nå fremover? Absolutt, det er en veldig tydelig strategi fra oss, ikke sant? Vi skal være det beste leteselskap rundt vår infrastruktur, rundt våre hub. Og det har vi vist i 2022 rundt Skarv, ikke sant? Som jeg snakket litt om i går, at det ikke sant, muliggjør en neste Skarv-satellittprosjekt. Ikke sant? Nå er vi midt i å levere den første, og så har vi volymene til å kunne da levere neste. Rundt Yggdrasil så fant vi en veldig fin, verdifull funn i 2022. Nei, 2023 mener jeg, i fjor, som er Østfrigg Beta Epsilon. Og med det så øker vi ressursgrunnlaget i Yggdrasil med 10%. Ikke sant? Så det er enorm verdi med nærfeltsleting. Men så har vi også ambisjonen i Aker BP med å lete etter og prøve å finne en ny Aker BP-hub. Så vi må også tørre... Etter Yggdrasil, ja, på toppen av Alvheim og Skarv og Valhalla. Ja. Absolutt, det er en tydelig next wave of growth-prosjekt i Aker BP, som er veldig, veldig tydelig, som settes stor forventning til. Vet du hvor den er, avdeling. Eller jeg vet ikke om hva du kan altså, dele med oss? Jeg kan dele så mye at vi har hvert år så har vi en eller to som er klassifisert som sånn high risk, high reward muligheter da, som vi tester ut. Så får vi se om noen av dem går inn. Enten som standalone, eller så er det clusterutbygging à la Yggdrasil, ikke sant? Så får vi se om vi lykkes med det. Men i hvert fall aktiviteten og målet er der, så må vi levere på
på fat da, over de. Sissel, jeg vet ikke hvor, om du vet hvor Aker BP ser for seg sin neste hub, men når vi ser da utviklingen i Trollfarm, hvor man finner såpass mye i sin egen bakgård, det andre områder, eller det noe sjokker, hvor du ser noen lignende tendenser til at her kan vi få store utbygginger i årene fremover? Det har jeg naturligvis ingen kommentar til. Ganske verdifull informasjon. Men jeg må jo prøve, vet du. Ja, det, absolutt. Men faktisk en av de ting, som jeg gjerne vil trekke frem, det at selv om vi snakker om at, nu, at det high risk, high reward, så oljeselskapene fremdeles låst veldig fast i infrastructure-led exploration. Og det var det, jeg synes, at det var så fint, at Sokkeldirektorat, som det heter nå? Ja, direktør Torger Stordal. Han jo virkelig gikk på scenen og sagde, okay, nu udfordrer vi. Er det sådan, at vi lægger til rette for faktisk at teste de her frontier områder med skikkelig kreativitet, i stedet for det, som han kaldte 80-20, hvor 80% er infrastructure-led exploration, 20% er in the intermediate area, og så er der frontier. Og der tænker jeg, der leverer det vestlige Barents Hav på frontier området nu, men der er jo også andre ting, som fremdeles kan testes. Og jeg antar de som er interessert kan ringe dere og sikkert kjøpe noen gode råd. Sissel Lindsøy, Expo Crowd, og Olav Antonio Blasje, Aker BP. Tusen takk skal dere ha. Og nå er det jo sånn med elbil at da på en måte får du bensinstasjonen hjemme. Nå merker jeg at du begynner å bli bærekraft. Det at folk kjører rundt biler til 1 million, det var forbeholdt veldig få før. Og nå kjører jo alle rundt i en bil til nærmere 1 million. Som jeg sier, jeg har den drømmen, men jeg har aldri hatt en G63 på den turen. Siste pris. Du har gitt den prisen, men hva den siste prisen? Siste prisen, ja. Du, vi vet første pris, middels pris, ikke interessant. Siste pris, det det vi vet. Og da har vi hørt fra både politikere og letefolk her på konferansen. Folk skal få komme seg hjemover. Jeg tenkte bare å nevne på toppen av sendingen at i Finansavisen i morgen så kan du lese Trygve Egnars leder om boligskatten. Ikke nå igjen, som Trygve skriver. Det blir mer om Reitan-gruppens eiendomstransaksjon i Danmark. Du kan lese om en bussjåfør sitt tilsvar da til hydrogenlobbyen når de nå krangler om hvordan bussene i hovedstaden fungerer i kulla. Og så kan du også lese om hvem som er da Norges mest treffsikre sjeføkonom i disse volatile tider. Det var sendingen vår her fra Sandefjord på den hendelsesrike 17. januar. Vi håper å se det igjen når vi tilbake igjen med børsmålen fra Oslo 08.55 i morgen, og så blir det også økonominighetene 14.30 i mellomtiden. Så får vi si, kjør forsiktig, ta vare på deg selv, og husk at du alltid får siste nytt på FANO hvis du da står og venter på en drosje, et tog eller en buss. Mitt navn Marius Lundsen, tusen takk for følge. Vi ses.